Er du interessert i hva som er drivkreftene bak de omfattende endringene vi nå ser i samfunn og politikk? Da har vi på Juss og samfunnsfag akkurat studier for deg. Hva med bachelor i jusadministrasjon eller et årsstudium i statsvitenskap? Vår bachelor gir en unik kombinasjon av juridisk kunnskap og innsikt i ledelse, organisasjon og samfunn som det er et stort behov for, både i privat og offentlig virksomhet. Hos oss får du et godt grunnlag både for interessante jobber og for videre studier. Hei, jeg heter Kristian. Jeg studerer på Høgskolen i Molde. Jeg kommer fra Bærum og er 24 år gammel. Jeg studerer jusadministrasjon, for jeg mente at det var et veldig spennende område å studere. Videre kan jeg gå til arbeid som juridisk rådgiver eller som saksbehandler. Eller kan jeg gå videre til en master når jeg føler for det.